God kveld. Beklager det skarpe lyset. Gjør litt lykke, så blir det litt bedre flekk. I dag skal jeg prate noe som passer innmari dårlig akkurat nå, når det er 10 kuldegrader ute. Nemlig nakenhet. Nakenhet skal jeg prate om. Og det har jeg vært inspirert av å prate om i forbindelse med et radioprogram jeg hørte på P2. Jeg har som vanlig hørt på Kompass. Som Kompass og Etikketaten, det er liksom samme programmet. Og i Kompass så prater man om nakenhet og blygsel og sånne ting. At i Norge så var det liksom så, det var litt, eller samfunnet generelt da, så var det liksom ikke godtatt å være naken, det var unaturlig å være naken. Og da hadde man en fyr i studio som uttalte seg om det da, som mente at det burde være motsatt. At når man er på stranden om sommeren og bader, så burde det normale høre at man var uten klær, at man var naken. I stedet for at man klær på seg, så går ut i vattnet for å bade. Og der synes jeg hadde et innmari godt poeng. Samme med, ja, bastu. Det står da på den offentlige bastuer at du skal huske å ta på badetøy når du går inn i bastua. Det er ment nå var litt sånn bak mål da, at den skulle klæ på seg for å gå i bastu. Og jeg er veldig enig med den. For min del så har jeg en greie når det gjelder andre mannfolk. Den greia går ut på at jeg klær meg til naken framfor andre mannfolk, eller sammen med andre mannfolk. Der har jeg en skikkelig sperre inni meg. Det byr meg skikkelig mot å være naken sammen med andre mannfolk. Men å være naken sammen med damer, jenter og damer, det gjør meg ingenting. Det synes jeg bare er ålreit. Men det får jo aldri mulighet til det, så klart. Og så er det det i Norge at i Norge så blir nakenhet ofte knyttet opp imot det seksuelle. At da å være naken i seg selv er noe seksuelt. Nå er det jo en kjensgjerning at mange får tenning til å være naken i seg selv. Men nakenhet i seg selv bør ikke nødvendigvis være noe seksuelt. Og det som er synd i Norge, er at hvis du er naken på en offentlig plass og blir oppdaget av noen, så kan du ta det gift på at du blir meldt av politiet for seksuell krenking. For vi har ikke noe lov i Norge som forbyr nakenhet. Men vi har dessverre en lov som betyr seksuell krenking, og den loven føler jeg blir misbrukt ofte. Hvis noen ser en naken person ute, uten at personen gjør noe truende ting mot deg, så er det mange som ser på deg som blotting, og da blir du meldt av politiet rett og slett, og da kan du bli straffet. Men jeg synes det er synd det skal være slik at nakenhet automatisk har knyttet opp imot det seksuelle. Og at dette kan være ute naken i naturen, uten å bli tatt for å være seksuelt krenkende. Det synes jeg er en synd utvikling i Norge. Selv hender det jeg bader naken i Mjøsa, skal innrømme. Jeg er på en plass der jeg er for meg selv. Innimellom så bader jeg naken. Men noen ganger så er jeg litt pingle, så tar jeg med meg badebuksa med ene handa. Og så svømmer jeg med badebuksa i handa, slik at jeg kan ta den på meg hvis det plutselig skulle dukke opp noen. Men jeg har også tid sjansen på å bade naken uten å ha badebuksa med meg. Det er ikke hver sommer jeg gjør det, men innimellom så tar jeg meg et nakenbad, for det synes jeg er veldig godt og befriende. Men selv om jeg bader uke naken når jeg er alene, så kunne jeg aldri tenkt meg å dra på en nudistrand eller naturistrand da. Det heter naturistrand, ikke nudistrand, har jeg lært. Jeg kunne aldri tenkt meg å dra på en naturistrand og bade naken sammen med andre der. For det føles ikke komfortabelt for meg. Men å bade naken her alene, eller eventuelt på tomannshånd, det synes jeg er helt ålreit. Det har sett noe negativt i. Det føler jeg bare gir meg en god følelse. Og det hender også, jeg ligger naken på stranden etter jeg har badet. Hvis jeg bader med badebukse, så hender jeg tar til meg den. Og så hender jeg ofte sitter jeg da. Og luft tørker på stranda, da sitter jeg helt naken til jeg begynner å bli tørr. Og så klær jeg på meg at det går. Det gjør jeg ofte, og det synes jeg det er litt av det privilegiet jeg har med å være alene på stranda da. At jeg kan være naken så mye jeg bare vil, men det kan jo komme folk. Og det verste for meg er å bli oppdaget av andre mannfolk, for det synes jeg er veldig sånn kvalmt. Men om damer kommer og oppdager meg, så gjør jeg ikke noen ting. Så lenge de ikke ser på det som krenkende.
Og det er der jeg er redd for at den skal se på som krenkende hvis den får se meg naken ute. Så det er derfor jeg har litt sånn sperre for å bade naken og sånn. For jeg er redd for noen skal oppdage meg og misoppfatte og melde meg til politi. Men innimellom så må jeg bare ta et nakenbad. Det gjør jeg ikke hver sommer som sagt, men jeg prøver å ha det som et mål at jeg skal ta meg minst et nakenbad hver sommer. Når jeg er i Mjøsa. Se med nakenhet, det er et tveegget sverd for meg. Jeg liker ikke å være naken sammen med andre menn. Så på grunn av det så oppsøker jeg ikke offentlig bad for eksempel. Der må dusje naken sammen, det gjør jeg ikke. Det har ikke gjort siden jeg var i på ungdomsskolen, tror jeg. For etter jeg sluttet på skolen, så har det vært unaturlig for meg å være naken sammen med andre menn. Så det er noe jeg unngår for enhver pris. Det er litt synd, men slik er det. Jeg kunne ofte tenkt meg å være på et offentlig bad og tatt med et svømmetap med et bad. Men på grunn til at jeg må dusje naken sammen med andre mannfolk etterpå, før og etter, så gjør jeg bare ikke det. Men nå har det vært slik noen plasser da. At du kan ha sånne private avlukker, der du kan dusje alene. Men akkurat da har ikke jeg følt for å teste ut den da. Men hva som skjer i fremtiden vet jeg etter, kanskje jeg plutselig tester en dag. Så lenge jeg vet det på forhånd at jeg kan dusje for meg selv, hvis jeg kommer på at jeg skal ta meg et bad i et offentlig svømmehall en gang. Så jeg pratet litt om nakenhet. For i utgangspunktet synes jeg er veldig naturlig å være naken. Og jeg synes altså det er synd at det er nødvendig at det automatisk skal kobles opp imot noe seksuelt. Og dermed kunne bli en politisak hvis du ble oppdaget naken ute. Det synes jeg er noe ordentlig dritt, for å si det rett ut. For nakenhet, det trenger ikke å være seksuelt. Det er noe som bare er naturlig for både folk og dyr, slik jeg ser det da. Men der kan nok være mange som er uenige med meg.